say I En maraton, det er 42 kilometer, og det er et løp som er arrangert over hele verden. Der folk skal løpe i store mengder med folk, og det er en prestasjon å kunne løpe over 4 mil. Men du bestemte deg også for å gjøre det her 7 dager på rad. Ja, det stemmer. Det stemmer. Inspirasjonen kom fra en podcast som heter Wolfgang V. Han hadde en gjest, Thomas Stordalen. Han har løpt 7 maraton på 7 dager. Og når jeg hørte det, så følte jeg en sterk følelse i meg at det her skal jeg også klare. Det her skal jeg også gjøre. Hallois, er du klar? Jeg er klar, jeg. Nå skal vi gå rebelske. Jeg har kiwi med takeoff. Så er det Grandiosa, vanndunk, noen snacks, Powerade, banan og så diverse frukt. Så det er bra. Det er hemmeligheten. Gurke meg. Det er ikke masse mer med kylling, ris og taco. Nei, jeg skal ikke mer ordentlig. Da er klokka 5:30. Jeg har akkurat parkert bilen og er nå med Ørsta Stadion. Dag 1 og dag 2 det gikk egentlig ganske greit. Jeg sprang hele. Jeg jogga et greit rolig tempo begge maratoner. Men dag 3 så når jeg kom til 20 kilometer, når jeg kom halvveis på dag 3, så sa det stopp. Jeg føler meg litt knekt. Og jeg kjører med seg stemmen der, så du ser på deg hvordan du skal si til folk at du ikke klarte det. Så Det skjer ikke. nei, så da må man liksom svare. Må liksom svare på de tankene, sant? Så nå er jeg 25 kilometer, 0,69. Bra. Så jeg skal klare det til bare litt lengre tid. Ja. Vi klarer det. Det er ikke langt igjen. Nei. Deilig. Du er flink, Erik. Høyre kneet mitt var helt skadet. Jeg hadde fått et kleggbitt på dag 2, så ikke hadde blitt noe mindre. Det hadde bare vokst. Og når bare litt solskinn kom på leggen min for at jeg kleggbittet, så svei det noe helt enormt. Og ankelen min hadde ikke noe bevegelse, altså den var helt stiv, og det hovna opp. Og fotbladene mine på begge føtter var helt knust, så det var vondt å gå, og jeg klarte ikke lenger å springe, jeg klarte ikke lenger å gå skikkelig. Så jeg var helt knust på halvparten etter 20 kilometer på dag 3. Heldigvis så kom han Daniel Orlando med sjokomelk og sjokoboller. Så fikk jeg meg en godt humør, og vi fant et par staver, så da gikk jeg resten. Dag 3 var gjennomført med ren vilje, rett og slett. Som barn så spilte jeg sport som de fleste andre. Fotball og håndball, men jeg var aldri blant de beste. Jeg var alltid blant de som var midt på treet.
som alle så har vi våre usikkerhet, og vi har våre barndomstraumer. Og for meg så var det usikkerhet som at jeg har en tendens til å stamme. Det har gjort siden jeg har vært veldig liten. Og det gjorde ofte at jeg ikke turte å alltid si min mening. Altså, jeg har vært veldig ekstrovert av meg, men jeg skulle gjerne fått sagt så mye mer. Jeg har også slitt mye med selvbildet, og det har gått utover vekta mi at jeg har spist mer enn det jeg klarte å få trent vekk. Og det har da gjort at jeg har lagt på meg en god del, sant? Som da igjen gjør at det blir vanskeligere å gjøre disse sportene der. Så en kombinasjon av det og andre usikkerhet og barndomstraumer, så det påvirker deg. Du får store arr. Du kan ikke se på deg selv som et offer heller, sant? Du må kunne kjempe deg gjennom det, og en måte å gjøre det på, det er å gjøre vanskelige ting, som et maraton. En liten update. Det er nå dag 4. Maraton nummer 3, det var brutalt. Og jeg var så langt nede at jeg begynte å grine, og jeg så for meg hvordan jeg skulle fortelle folk at jeg ikke klarte mer, og jeg synes synd på meg selv til en viss grad. Natta til dag 4, den var tung. Da jeg fikk ikke i meg noe mat, og det jeg spiste, det spydde jeg gjerne opp igjen. Og jeg kaldsvetta, legget min var helt fucka, kneet mitt, ankelen, hovene helt opp. Det kom sånne små røde prikker på føttene mine også, så jeg ikke helt visste hva det var. Men nei, jeg var helt kjørt, rett og slett. Da er det litt sprekking av blemmer, og så blir det deilig fotball etterpå. Jeg hadde tenkt å gi meg på dag 4. Jeg hadde stått opp på dag 4 og begynte å få i meg noe frokost, og tenkte på hvordan det vil være å si til folk at jeg ikke klarte dette her. Så fikk jeg et par oppmuntrende meldinger med en kompis, der han holdt meg ansvarlig for å gjennomføre dette her. Sier du er forbannet viking, og sier litt sånne ting. Så det hjalp, for da kom flammen tilbake. Så dag 4 og dag 5, den gikk jeg, rett og slett. Det var flere som sendte meg advarsler til at dette her er ikke menneskelig mulig. Du er gal som gjør dette her. Du burde ikke gjøre dette her i det hele tatt. Altså, det er ikke bra for deg. Og dette kom ikke bare fra, det kom fra gode kompiser som er fysisk aktive og kanskje har en bachelorgrad om kroppen, rett og slett. Det kom også litt fra foreldre som prøvde å prate meg ned i starten. Men konklusjonen er at man kan ikke tillate den negativiteten i livet sitt heller. Du må bare kjøre på med det du vil, rett og slett, og ikke be om unnskyldning for det, eller ikke bry seg, rett og slett. Du må tenke at det er greit at folk synes du er litt koko. Det er greit. Det er greit å gjøre det ting som er litt kan vi se på så det er galent. Folk i starten der som stedet nærmest, vil kanskje ikke støtte deg, men når du begynner å se mållinjer, så kommer hjelpa. På dag 6 så kom far min til stadion og begynte å massere føttene mine og hjelpe meg å strekke ut og komme med mat, og det er min største supporter. Så det var veldig kjekt da. Dag 6 så sprang jeg halve, og jeg gikk den andre halvdelen. Og dag 7 så sprang jeg omtrent hele, og da var jeg ferdig. Det jeg lærte av dette der, det er at mesteparten av tiden så står du alene, rett og slett, og det er du som må fullføre løpet. Du kan ikke beleie deg på noen som helst andre. Nå er det et par uker
Kroppen min er overraskende i god form. Det tok vel kanskje 4 dager før jeg for på fjellet. Nå så føler jeg meg ganske god form, så jeg kan fint begynne å jogge igjen nå, liksom. Men kneet mitt er fortsatt litt sårt, og ankelen min er ganske stiv og gåen. Så jeg bruker ca. 1 time for dag å bare tøye ut. Jeg skal springe etter ultramaraton i Nordmarka nå. 100 kilometer. Så jeg er litt spent på hvordan kroppen kommer til å tåle det, men når kroppen sier stopp, så er det billigere, så drar jeg en fram. Så